ikke hva vi finner her. Herregud. Jeg så spent nå. Hva det som finner seg her? Hva finner jeg her? Der det et nytt sånn der tre. Hei sånne sammen, og hjertelig velkommen til video nummer 2 denne uka her med jungeleventyr. Som jeg sa på mandagsepisoden, så kuttet jeg da ut Crazy Cat Lady. Jeg hadde veldig mye problemer med den serien, teknisk sett. Så derfor så da går jeg heller da over til at jeg da tar dobbelt episode, i hvert fall denne uka her, med jungeleventyr. Jeg vil, som jeg også sa i forrige episode, så vil jeg da rette en stor takk til Simon fra Sims-kursalen for at jeg da fikk det spillet her av han. Så jeg legger da igjen en link under her, og jeg oppfordrer dere igjen, gå og sjekk det ut. Altså, det er Sims-nyheter, så hvis du da vil ha Sims-nyheter på norsk, så vil jeg absolutt anbefale Sims-kristall. Så vi forlot jo da Indy forrige gang i jungeren, da vi da nettopp vært da i tempelet. Og nå er vi da på vei inn i neste port her nå. Vi vet ikke helt ennå hva som skjulte seg bak her, men vi har fått kommet gjennom den porten, og vi har da fått en sånn oppgave. Kvikksand. Indy snubler og mister ryggsekken med personlig utstyr i kvikksand. Skal hun strekke seg ut etter den, eller la den synke? Ta den. Flukt fra kvikksand. Indy tar en stokk som ligger i nærheten og prøver å finne kanten på kvikksand. Åh, jeg biter meg selv i tunga. Indy tar en stokk som ligger i nærheten og prøver å finne kanten på kvikksanden. Hun faller nesten uti, men greier å unngå det i siste liten. Dessverre dytter stokken sekken bare lenger uti, og den forsvinner for alltid. Indy blir sint over å miste den. Nei! Ok, vi drar dit. Men betyr det at jeg må miste alt jeg har i inventoryet min, for det er ganske krise hvis jeg har gjort det. Med tanke på at vi var jo i tempelet, da fikk vi jo en sånn der gullplate. Og med tanke på alt det vi har kjøpt, sånn telt og edderkoppsprayer og flaggemusagn og alt sånt. Åh, jeg håper ikke jeg mistet det. Da ble jeg sånn seriøst sur hvis jeg har gjort det. Indy er sint. Kløne irritasjon. Æsj, hvis bare ikke Indy hadde vært så klønda, hadde hun ikke mistet den dyrebare baggen. Please, la det være noe her nå. Ja, alt er der, takk Gud. Men fikk vi ikke noe sånne gullplater i sted? Vi fikk en sånn frosk i stedet for på 8914 simoleoner. Det er helt sjukt. Men hvor er teltet mitt nå? Det er der, ok. Jeg trodde det var borte, så jeg bare sånn, hva skjedde med det nå? Men, skal vi se her. Vi er ikke så veldig trøtte egentlig, men vi er veldig sultne og vi er ensomme, så du kan egentlig bare gå og grave ut den der mens vi leter etter noe mat her nå. Er ikke det her et avokadotre? Nei, følelsestre, men vi kan uansett gå og ta den. Det var et eller annet med det der badet her som gjorde at jeg kom i et visst humør. Jeg er vel kanskje energisk? Muntet basseng. Bare av å være i nærheten av et naturlig basseng får deg til å føle deg bedre. Nå er det veldig mange forskjellige moodlets her. Vi kan komme oss videre. Kan vi gå gjennom neste port her? For det er vel egentlig ikke noe mer vi kan gjøre her. Det var ikke så veldig spennende. Altså, det badet her er veldig fint. Det er veldig fin utsikt og sånn. Men det er egentlig ikke så veldig mye du kan gjøre der. Jeg skal bare sjekke sånn fort hvor vi egentlig er nå. Vi er vel øverst her. Nå er vi der, altså. Tempelet har vi vært i. Så da er jeg egentlig litt usikker på hvor vi kommer nå, da. Er det et nytt tempel, eller hva er greia her nå? Eller kommer vi kanskje ned hit? Nei, jeg er virkelig ikke sikker, så jeg er egentlig veldig spent på hvor vi kommer videre fra her. Forlatt leirplass. Indy er på vei gjennom den tykke junglen, da hun snubler over en leirplass. Stedet er ganske avsidesliggende, og hun ser ingen i nærheten, men hun er ikke sikker på om leiren er forlatt. Skal hun ta seg en titt rundt? Se deg forsiktig rundt, kanskje? En vill jakt! Indy kikker seg forsiktig rundt på leirplassen. Den ser ganske flatt ut, og hun kan ikke se noen andre simmer noen sted. Hun får øye på en kunstgjenstand som ligger på bakken, og bestemmer seg for å ta den med. Bra. Veldig bra. På vei bort fra leiren kommer det plutselig en sim med et vilt blikk hoppende mot henne og jager henne en stund på kryss og tvers gjennom jorden. Eller jeg ser det for meg, sånn her skikkelig sånn der cartoon moment. Da blir det bare pjom, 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 pjom. Sånn der løper i zigzag, vet du. Hvor havner vi nå egentlig?
Her har jeg aldri vært før. Hvor I alle dager vi nå? Jeg har aldri vært her. Vi har funnet et nytt sted. I love it. Kan du høste en vann der? Og så kan du høste en vann der. Jeg vet ikke hva vi finner her. Herregud. Jeg så spent nå. Hva det som finner seg her? Hva finner jeg her? Der et nytt sånn der tre. Åh! Kom til nummer tre I hagearbeid. Nå kan Indy gjødsle planter. Nice. Og der et nytt tre. Kan noen ta den? Kan jeg liksom komme meg opp her? Det hadde egentlig vært utrolig kult om jeg kunne gjort det. Altså gått opp til det der tempelet liksom. Se på det her. Det hadde vært så utrolig kult om jeg kunne gå opp dit. Nice! Men det virkelig ingenting mer her å gjøre? Var det her alt? Bare finne noen sånne planter og sånn? Hvordan ligger du an I forhold til... Ja, kan ikke du bare gå hit og bare gå og legge deg mens jeg undersøker? Oi, der fant vi noen edderkopper. Så vi har vel masse hjemme av de der edderkoppsprayene, så det, jeg tror det skal prøve. Vi fant plantaner. Og så var det noe følelsesfrukt, noe avokado. Ja, det var det. Så du kan egentlig bare gå og plassere den I verden, og så går du og legger deg mens jeg undersøker det her. Det en skattekiste her, dere! Kan vi åpne den etterpå? Ja, hun var ikke så trøtt, så legg til den utstyrskista sånn at jeg ikke glemmer av den. Det hadde egentlig vært en sånn typisk ting som jeg kunne gjort. Da fant vi 216 simuloner. Hva mer det vi egentlig fant her? Kan ikke vi bare pause der mens? Vi fant en faradaisbreder. Denne bobledrikken fjerner uheldige virkninger av for mange møter med elektrisitet. Var det det? Ok, det var kjedelig. Jeg kommer aldri få bruk for den. Det utrolig kult. Jeg har aldri finnet det stedet her før. Så vi må jo være nederst der nå. Altså, vi må jo virkelig være det. Det kan jo ikke være noe annet. Altså, jeg tenker at vi kanskje nede her nå. Jeg skjønner ikke hvor annet sted vi skal være. For det... Ja, nå holdt jeg på å vise med fingeren min på skjermen. Men hvis du da... For det her jo over den brua. Og det her en tempel, og så det badet vi var I. Og så det her jo den der første sånn tingen vi kommer til. Så det må jo være nede her vi nå. Altså, jeg blir så utrolig desorientert når vi I jungeren. Fordi det som greia at portene skifter retning. Og altså, jeg vet virkelig ikke hvor jeg skal gå alltid. Så, men her det jo bare en port, så den egentlig veldig grei. Så da går vi egentlig bare gjennom den igjen tilbake. Oi! Hvordan kommer jeg meg ned dit? Skjønner! Men jeg skjønner virkelig ikke hvor vi nå. Så der jo da det badet. Ok, bare ta oss pause litt nå. Badet der, og vi da altså der. Så betyr det da at... Jeg skjønner ingenting. Fordi egentlig da, så ville jo det, da vi vært oppi her nå, hvis du skal tro det kart-tingen. For tempelet jo ned der. Jeg skjønner virkelig ingenting her nå! Ok, da vi tilbake til badet, tror jeg. Ja, det vi. Så hvis vi da går videre fra her, så går vi da inn igjen der. Så skal vi da komme oss da til neste sted. For her det ikke noen flere sånne porter. Vi må virkelig få dusja og gått på do og sånn også. Så jeg må prøve å finne igjen de der... De stedene da, hvor jeg da kan gjøre det, og så gå på do og sånn. Har jeg en sånn den her? Det tror jeg ikke at jeg har. Det har jeg ikke, nei. Kan du gå og grave ut det der, så får vi litt penger fra det. Hva det du fikk minus på der nå? Det kan jeg ikke gå gjennom nå. Kom tilbake om rundt en halv dag. Kan vi gå gjennom her nå? Altså, det var det jeg snakket om I sted, at altså, portene skifter retninger, så du vet på en måte aldri hvor egentlig tempelet For det her var jo der vi gikk gjennom sak for å da komme til tempelet, og der kan vi ikke gå nå. Jeg seriøst så dagvild nå, altså hvor mange dager har jeg egentlig vært I jungelen her nå? Der kommer det edderkopper, vi har sånn spray, så det ikke noe problem. Kan du da rydde vei med marsjetta di? Vi egentlig supersultne, og vi må skikkelig på do, og vi må, altså vi begynner egentlig på veldig røde behov nå, så jeg tror kanskje at vi må dra ned igjen til byen snart for å få fikse. Altså, jeg tror kanskje at vi gjør det, dra ned igjen til byen, og så
Altså dra hjem igjen, få fiksa ting, og altså bare få opp behovene hennes litt. Når vi stekker ned byen, så får vi både mat og sosialt samtidig, så slår vi da to flur i en smekk, så går vi da på barn her. Jeg har egentlig litt grann lyst til å sjekke ut der museet i dag, skal jeg bare ærlig. Men så da egentlig Purchase er nede her. De kommer til å dra så mange ganger til jungelen, så det skal ikke stående på det. Men jeg håper også samtidig at vi finner tempelet en gang til, sånn at jeg da kan finne en ny sånn der gullplate. Eventuelt en sånn der annen gulddyr som vi fant i det første tempelet her. Der Juan som alltid her. Der kameraet går litt fort noen ganger. Men kan du gå og bestille mat? Ta og bestille pastel di camaro. Hvordan ligger vi egentlig an med ting som selges her? De her brannskomma tror jeg har en ganske mye av, og de har vi egentlig ikke så bruk for. Jeg tror jeg bare har brukt dem en gang. Lynisolasjonspulver, det tror jeg også vi har ganske mye av. Jeg tror virkelig ikke at vi trenger det. Vi har to av den. Jeg ser virkelig ikke helt behovet. Men det her er vel ok, da kommer det noe mer. Men jeg tror de andre tingene her er sånne edderkoppeting. Det har vi 80 igjen av. Kanskje vi burde kjøpt noen flere av den, men null stress sammen. Det var ikke noe mer interessant der egentlig. Da spiser du her, supert, og så kan du egentlig snakke med henne, så nei, ok, det kan vi ikke. Wow, hva skjer? Hva var det der? Ok, jeg skjønner virkelig ikke helt hva som skjedde der. Men kan du bare snakke med henne her? Salvadorisk introduksjon, da, nei, jeg må egentlig reise meg for det. Stress, egentlig. Ja, dropp det, og så tar det bare en vennlig introduksjon. 2000 years later. Ok, hva skjer her? Ok, hva er det her for noe sånn seriøst? I need a picture of this. What is this? Jeg skjønner virkelig ikke hva det her er for noe. Hun er så happy, og så har vi han som bare shut up. Og så har vi han som bare ok, der fikk han der rett altså. Hva er det der for noe sånn? Hvis noen av dere som ser på det her vet hva den der strålegreia er, og den lyden, tell me, for jeg skjønner virkelig ikke hva det er for noe. Nei, det ser jo ut som at det bare er det her turisten som får det. Jeg er jo turist jeg også, så hvorfor får ikke jeg det? Men du er egentlig veldig trøtt, og du er sulten, så vi prøver å, ja, vet du hva, jeg tror ikke at jeg drar opp igjen til jungelen nå i dag. Jeg tror kanskje vi skal prøve å dra da på det museet nå. Så kan vi da dra opp igjen i jungelen i morgen. Ok, nå er jeg egentlig veldig spent på hva det her egentlig er. Det er egentlig ikke noe særlig spennende som er her. Det er bare sånne gamle ting. Det er altså et museum, basically. Så er det et lite sånn her fontene-ting der. Sånne statuer her. Jeg gidder ikke å drive og studere det. Boring. Og så er ingenting spennende her. Virkelig ikke noe spennende. Så jeg tror kanskje at vi bare drar hjem igjen nå, altså, hvis jeg ikke finner noe helt sjukt spennende her. Nei, det er det ikke. Det er en sånn liten haug der, så vi kan gå og grave ut den i hvert fall. Kom til nivå 6 i arkeologi. Nå kan Indi finne enda flere kunstgjenstander fra utgravningsøver ved å etablere et utgravningssted. Flere simmer kan jobbe på utgravningssteder samtidig. Cool. Men altså, jeg tror kanskje at vi reiser hjem nå, får sove litt grann og fått spist, og så prøver vi å dra opp igjen til jungelen i morgen. Fokker, det er flaggemus! Vampyrflaggemus, faktisk! Men det skremmer ikke inn, det er tross alt så har med seg litt vampyrflaggemus-angen. Det må jo være mer spennende og fristende for flaggemusene enn kjedelig utforskende henne. Ok, kan du gå og ikke gå grill, det er kjedelig. Hva var det egentlig? Grill i pølser, herregud da. Kjerp deg, Indi. Kan du gå og lage fruktsalat? Hvor mange dager har jeg egentlig vært i jungelen her nå? Altså, jeg er seriøst så dagvill. Trekk ut et element fra metall. Nei, det gidder jeg ikke, herregud. Nei, jeg vil ikke være med sammen i hjelpsene. Vi er ikke noe partmenneske. Jeg tror kanskje at jeg skal gå og grave de her, for da kan jeg selge det hjemme.
Og så målet mitt med den sjansen her jo, altså challenge, altså den let's playen her da, det da, og det jeg skal tjene penger, det jeg tjener fra jungeren. Så når jeg da kommer hjem igjen, så går jeg da på det her salgsporene, og så prøver jeg da å selge det som jeg da finner i jungeren der. Så det faktisk godt mulig å tjene utrolig gode penger på det. Men hva det vi egentlig mangler på den her ambisjonen vår? Den har jeg egentlig glemt å følge litt med på. Kom til nummer 5 i Salvadoris kultur og sett sammen en mystisk relikvie. Kan vi egentlig bare gjøre det med en gang? Sett sammen med... Ok, jeg har ikke noe jeg kan sette den sammen med. Hva med de her da? Nei, det har jeg ikke. Jeg vet ikke helt hvordan jeg får til det, men da stikker vi opp i jungeren i hvert fall. Jeg så at jeg hadde litt gult på sosialt, men det ikke noe krise enda. Vi drar opp dit, og så drar vi da alene, som alltid. Vi tar bakke her. Jeg tror kanskje at vi skal... hvor det der tre? Jeg vinner aldri! Skulle det ikke være et sånt tre her? Nei, ok. Det var det ikke. Jeg skjønner egentlig ikke heller hvor det der... For det skal jo egentlig være sånn her flybrak et eller annet sted her. Men jeg finner det en gang, og det var jo da under den der livestreamen, men jeg tenkte ikke noe særlig over det, men jeg har faktisk ikke sett det ettertid. Så jeg skjønner ikke helt hvor det er gjemt. For rundt her så er det jo masse sånn flylyder ofte. Så det burde kanskje være der. Men det er jo ikke her i det hele tatt. Og innover jungeren så har vi jo vært 1000 ganger snart. Jeg har virkelig ikke finnet det i det hele tatt. Dumt jeg ikke tenkte på det når vi da hadde livestreamen her. Kan du gå og høste inn de der? Fordi det snakker jo egentlig ganske ofte om det der fly, om han piloten og sånn. Derfor ikke gått gjennom, fordi den stengt. Og så kan du gå hit etterpå, og jeg har virkelig ikke lyst til å gå nærme på grunn av slangen som lever og popper frem der. Det den der mystiske pizzaen igjen. Skal hun snu eller skikke? Hva står det der? Indy trekker seg til side. Nei. Indy trekker til side et teppe med slingplanter og oppdager en merkelig lysning i jungelen. Det en pizzasal med en relikvie på toppen, omgitt av en sirkel av totemmer. Totemmenes ansikter har en skremmende mine som gjør Indy redd. Skal du snu eller sjekke ut totemmene? Altså, hva har det å si? Om de er skumle? Sjekk dem ut, herregud. Totemmer i junglen. Indy inspiserer totemmene og prøver å komme med en komplisert plan for å få med seg relikvien ved hjelp av vanlige husholdningsartikler. Dessverre er hun ikke forsiktig nok å aktivere en felle med giftpiller. Oi, shit. Jeg litt redd for at jeg kommer til å dø av den ferien her. Saker. Der den sånn der skatteskytte. Kan du da gå og åpne den? Og nå har vi vel på bare fiskestedet. Det vi, så det ikke noe spennende egentlig som skjer her. Du kan gå og grave ut den her etterpå. Da fant vi 546 millioner, og vi fant noen sånne andre ting. Skal vi gå og se hva vi fant? Vi fant noen dødsfundamenter og kaosfundament. Og så fikk vi en ny sånn der edderkopp fra støtter, og så en jordklump. Wow. Vi må virkelig snakke med noen nå. Så jeg tror at vi ringer Bjørn, Jeffrey, Karin og Fernando. Jeg tror vi går tilbake. Jeg tror kanskje at vi skal prøve å lete etter tempelet her, sånn at vi kan da finne sånne der gullplater og sånn. Møte med flodsvin. Da Inne kommer ut i en lysning med vannhull, ser hun en liten familie med plodsvin som har kommet for å drikke. De er kjempesøte, selv om det minste ikke ser helt pygg ut. Skal Inne prøve å finne ut hva som er galt, eller la dem være i fred? Gå rolig fra. Angrepet av plodsvin. Inne prøver å lokke den skadde skapningen til seg med noen velsmakende blader. Det lille plodsvinet begynner å nærme seg Inne, men så kommer plutselig et voksen plodsvin og biter henne i armen. Oi. Yes, da fant vi faktisk tempelet, men vi fikk et rød som var en mulighet, så vi må sjekke ut den i hvert fall. Du skal absolutt ikke tulle med mødre, altså, fordi morsinstinkt, det skal du ikke tulle med, altså. Altså, jeg er ikke mor selv, så jeg har ikke det instinktet, men det er sånn, jeg skjønner jo hva som foregår, altså, du vil bare beskytte barnet ditt, for det er det viktigste som finnes, det er sånne naturlige greier som bare klikker opp i hodet ditt.
om at barnet ditt må beskyttes, så derfor så bare gjør du grep. Hva er det som står her? Bitt av flosvin. Hvem skulle trodde at en fredelig planteter kunne bite så hardt? Åh, stakkars Indy. Det nesten, bare nesten, så jeg var litt dårlig samvittighet for at jeg fikk huset å gjøre det der. Kan du gå og undersøke de statuene der, for å se om det de som deaktiverer fellet her. Vi må egentlig gå og legge oss, så jeg tror kanskje at vi skal gjøre det før vi går inn her. Hva det her? Svarte bønner. Svarte bønner med eget næringsrike og bra for simmen. I tillegg er de altidige og kan brukes i en rekke materetter. Ok, kult. Men hvor er teltet vårt? Det er der. Plasser i verden. Indy greide ikke å kjempe mot giften, og nå har forgiftningen blitt verre. Kanskje lurt å gjøre noe med det snart. Oi, herregud, hva er det? Hva skal jeg gjøre med det her? Giften suser gjennom årene til Indy. Det er best å finne en motgift så fort som mulig. Det må da være noen fra Salvadorada som vet hvor man kan skaffe motgiften. Kanskje søke på nettet. Åh, shit. Ok, vi må komme oss ned til byen. Så fort som mulig her. Vi kan ikke begynne å legge ut på toppt her nå, for det er ok, det er 3 dager, så vi kan rekke det. Vet du hva? Jeg tror at jeg bare lagrer her nå. Sånn i tilfelle det går dårlig. Yes, det er klart å komme oss gjennom den. Kan du gå og grave ut den der sånn kjapt, sånn at vi da... Ok, I don't care at du har gjort det. Hva var det egentlig dere sa? Jo, sånn at vi da kan tjene mer penger, tror jeg sa. Kan du undersøke den der, og så kan du gå og grave ut den der. Jeg tror ikke at det er noe mest spennende her da. Grave ut den etterpå. Og grave. Det var ikke noe mer der nå. Så det må antageligvis være de her som vi da skal gjøre noe med neste gang. Jeg bare fjerner den, sånn at vi da... Ikke har den... Nå er jeg skikkelig konsentrert av nå, for jeg har ikke lyst til å dø. Men samtidig har jeg lyst til å pinne den der skatten i tempelet her. Så vi må prøve å gjøre det så fort som mulig. Pauseknappen kommer til å være gull her nå. Vi har 3 dager på oss. Nei, 2 dager nå! Frode Gartner av å være et overflodstempel. Å være dette tempelet låser opp det fulle potensialet i en sims ferdigheter i havarbeid. Greit. Yes, og da er klart for å komme seg gjennom der. Supert. Hvordan... Oi, herregud, jeg har aldri vært her. Hva skal vi gjøre neste her nå? Ok, gå og undersøk den der. Indy har blitt velsignet med vidunderlig smak. Alle retter smaker helt herlig for henne. Selv retter som er elendig tilbredt, smaker bra. Håper jeg tar den riktige her nå, som vi er på vei inn i. Skal vi se. Aktiver. Yes! Fornærm ødelagt stein. Det er egentlig veldig sjeldent går bra. Pause, og så går vi da videre til neste her. Og da gå og grave den, og så der er den skatteskisse, så du kan gå opp mot den. Og så kan du gå på den, undersøke den. Åh, nå er jeg skikkelig konsentrert her, vi er nesten! Der tar du og aktiverer den der. Neste kan du da... Oi, har vi kommet så langt allerede? Det tempelet her var lite. Det var utrolig enkelt. Da fikk vi 2943 simoleoner på den, og så tar vi da den. Og så må vi bare komme så fort som mulig ned i byen, sånn at vi da... Altså, først og fremst så tror jeg kanskje at vi reiser hjem, får tisse og alt sånt, for det er jo sjukt på do. Så bare dra ned dit, få godt på do og alt sånt. Jeg er litt usikker på hvordan det går med søvnen hennes. Altså, om hun trenger å sove enda. Jeg så det sted, så jeg så at det var litt trøtt der, men jeg vet ikke hvor krise det er. Kom igjen da, glasseskjerm. Jeg har ikke tid til deg. Simmen min er forgiftet. Vi må på do. Jeg vet virkelig ikke hvordan jeg skal få fiksa det her. Å, herregud. Jeg har aldri vært forgiftet før. Jeg har aldri hørt om noen simmer som har blitt forgiftet før. Fordi som regel når hun har blitt forgiftet, så har hun bare latt det rase fra seg selv. Så det kan være at på grunn av at da bare alt ble... Oi, hun er skikkelig trøtt. Så jeg tror kanskje at vi bare går på do først, og så hopper vi i dusjen, og så bare sover vi, for det er sjukt trøtt. Ferien kommer til slutten! Ja, men altså, det passer egentlig bare helt greit at ferien går på slutten, og sånn med tanke på at vi er forgiftet, hvor lenge har vi igjen? 2 dager fortsatt. Du, kjære deg, kan du være så snitt stå opp nå?
kan du dra til byen for å se om du kan finne en motgift der. Jeg vet virkelig ikke hvor jeg kan få tak i motgifter her. Altså, det skikkelig krise. Jeg sitter nå og hører med folk og prøver å finne ut hvordan vi kan bli kvitt det her, fordi det her seriøst krise, altså hvis Simmen min dør nå. Ok, så jeg fant egentlig ut noe helt fantastisk supert. Beinstøv kan brukes! Ok, hvor finner jeg beinstøv? Jeg vet at jeg har masse beinstøv. Hvordan bruker jeg det her? Hæ? Jeg skjønner ingenting. Det står jo på... For nå har jeg gått inn på Carl Sims 4 Guide. Og der står det Bone Dust. At det er mer enn bare dekorasjoner. Alt som står der er liksom bare at beinstøv kan brukes. Men jeg får virkelig ikke brukt det... Jeg skjønner ingenting! Indy, ikke dø! Et annet tips som jeg leste på den samme guiden, var å spørre en lokal om denne motgiften. Så vi går til mixologen her. Bare gå og hils på, og så bare... Please, save me! Å, herregud, da mister jeg stemmen. Altså, jeg virker seriøst så sjukt ut akkurat nå. Jeg vil ikke dø enda. Jeg ikke ferdig med Indies eventyr akkurat nå. Åh, vær så snill. Ok, hvem rapte? Æsj. Please save me. Be om motet. Ja! Herlig! Ja, slutt å snakke med hun der. Hun ikke interessant for deg nå. Save me! Ignacio! Jeg hadde til og med glemt navnet ditt, så don't blame me. John burde også kunne klare å hjelpe oss. John er vennen vår. Ta denne motgiften jeg har laget med beinstøvet du ga meg! Yes! Herlig! Mistet jeg nå et beinstøv? Fordi det er helt greit også hvis jeg gjorde det. Ja, jeg mistet en. Så jeg kan altså ikke lage det, men de lokale kan gjøre det. Så, drikk motgift. Han var ondskapsfull, så egentlig så ble han bare, nope, du får ikke noe motgift av meg. Ja! Vi er friske igjen! Vi er friske igjen! Woop! Aldri vært så glad for hele mitt liv. Herregud, jeg friket så sykt ut her nå. Jeg tuller virkelig ikke. Åh, det der var seriøst på nære nippet. Ja, jeg hadde sånn seriøst begynt å grine om simmen min hadde dødd der nå også. Bestill mat, du kan få det dyreste jeg har nå i dag. Buenelos, det sa jeg sikkert ikke riktig. Ok, det der var da hyggelig. Jeg hadde tenkt å bestille mat fra deg. Ok, hva skjer her nå? Stengte du den, og så får jeg ikke noe mat? Hvor er... Hun egentlig? Er jeg ikke? Stjerner du mat? Tuller du? Indy, du er bare helt fantastisk. Sånn seriøst, stjerner du maten her? Smart. Du er ikke dum, hør! Virkelig ikke dum. Herregud, jeg er så stresset. For da var jeg... Åh, jeg har seriøst aldri vært så stresset noen gang. For en sim. Åh, jeg skulle ønske jeg hadde på meg klokka med den pulsklokka min, sånn at jeg kunne se hvor høy puls jeg hadde der. Åh, herregud, jeg er sikker på at jeg fikk masse sånn grå hår og alt. Men du kan gå og hilse på hun her. Ikke det, så kan du gå og snakke litt med John. Ja, men vet du hva, jeg friker så ut, og jeg har så utrolig høy puls nå. Jeg kjenner virkelig at hjertet mitt slår. Så jeg må bare få roe meg ned. Og jeg tror at jeg bare fikser det der med sosialen selv, og så ferien nå er på vei til å gå ut uansett, så jeg tror ikke det er noe mer jeg har å vente på, altså det er snakk om bare timer til før vi blir kastet hjem igjen. Så jeg tror egentlig at jeg bare avslutter her nå, det her ble litt sånn intens denne episoden her, og jeg er veldig spent på fortsettelsen. Jeg er veldig, jeg vil tilbake til jungelen allerede, selv om jeg er i jungelen allerede, altså jeg er ikke i, ja, dere skjønner hva jeg mener. Men da vil jeg takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!